Faker. Opp til bekken. Ja, kom igjen. Vi kjører igjen. Ja. Ja. Kom igjen. Tilbake. Finter ned. Spiller ned. Opp. Opp og inn. Bra. Bruker mål, da. Kom igjen, Jørgen. Holder på. Ja. Finter ned. Opp. Ja. Bra. Kom igjen. Par til. Par til. Bra. Siste. Bra finte nå. Fake opp. Fake ned.